Så hvordan går det med han typen din da? Petter, hvordan er det? Hva skjer med det? Det skjer ingenting. Er det dumt eller bra? Det er litt dumt. Jeg skjønner ingenting av hun jeg dater. Hun er som en helt ny person hver gang jeg møter henne. Det er litt skummelt, egentlig. Men mest gøy, da. Du kan jo si det til han, da. Så du syns det er dumt. Ja, kanskje. Har du stått der lenge? Jeg kom nå. Skulle ut og stjele hester. Jeg vet det. Jon. Philip. Kanskje du vil vise Elma platespilleren din, Philip? Philip! Mm. Vil du vise Elma platespilleren din? Ja. Har du platespiller? Ja, det gjør vi. Ja. Jeg har mareritt, hvor det er oss to barn, full konto, har kontor hjemme. Jeg jobber hjemme.